Han kan få. Hørte det var en som sa det, hvordan går det med regjeringskameratene? Så jeg kommer fra et seminar borte på Seilet, så jeg var der i formiddag. Og da var en tema var kommunikasjon, og så var det et glitrende innlegg fra en som følger tett på hva som skjer med regjeringsforhandlingene akkurat nå. Og det var sjefsredaktøren i Aftenposten, Stanghenne. For å si det sånn, han er det verdt å lytte til. Så han omtalte og reflekterte litt over de forhandlingene som går nå. Men det er helt eksepsjonelle at når det er så mange til stede, og de har satt sammen i 9 dager, så mange, og pressen har ikke fått en eneste lekkasje som er seriøs om hva som skjer bak 4 vegger i de forhandlingene nå, som er det aller viktigste som skjer i Norge akkurat nå. Det angår ganske mye av fremtidsutviklingen, det som kommer ut av de forhandlingene, og ingenting har lekket ut. Og det er helt eksepsjonelt. Og det handler selvfølgelig om tillit etter Stanghelle, som da forteller at hvis det hadde vært bare én lekkasje, så hadde alle sett seg rundt og spurt, hvem er det som lekker? Og da hadde de med en gang begynt å bre seg mistillit. Og da har forhandlingene fått et annet spor. For er det noe som er viktig nå, så er det tillit. Og så sier han også at, og når det er noen som går rundt og sier at de vet noe, så er fatet faktum at ingen vet ingenting. Og det eneste han da reflekterte over, det er at, og prinsipielt, så er det mye viktigere at de finner frem til en løsning og bruker tida. Så sånn rent institusjonelt, så har de det ikke så veldig travelt. Stoltenberg kan fortsette å sitte i en sånn regjering på oppsigelse, han, til de har bestemt seg for hvordan regjeringen skal se ut. Så egentlig så kan de sitte og forhandle til de er blitt enige om akkurat hva som er den beste plattformen i henhold til det valget som vi har gitt dem. For det er vi som har gitt dem valget på hvordan det skal se ut, ikke sant? Med de stemmene vi har gitt dem. Og da sitter de med ansvaret, de 4. Så det er den lille ryktebørsen fra insider. Og så skyndte han seg, Stanghelle, å ta flyet 5 over 12. For han måtte ned i redaksjonen. Og så skyndte jeg meg å sitte i komiteen for konferansen, så jeg burde vært der hele dagen. Men jeg skyndte meg å gå for å rekke forelesning. Så han måtte det i redaksjonen, og jeg måtte rekke dere. Det var, kan jeg godt få på nettet. Så da er vi tilbake til kostnadsfunksjonen og tilknytningen til den oppgaven som jeg prøver å knytte den til. Og hvis dere ser bak ryggen min, så har vi hatt fritegning med 2 kostnadsfunksjoner. Den som er til høyre for meg på tavla bak ryggen, det er en som viser fallende gjennomsnittskostnader. Ser dere den? Det er den som karakteriserer båt og båttransport. Den har høy kapasitet, store volymer, og for å bli kostnadseffektiv så trenger han store volymer for å få ned gjennomsnittskostnadene. Den utligner høye faste kostnader på store volymer, som gir reduserte gjennomsnittskostnader og blir konkurransedyktig hvis han får store volymer. Kurven ved siden av, det viser en kurve hvor marginalkost er lik gjennomsnittskost og er faste. Når volumene øker,
så er kostnadsøkningen stabil, fast forhånd, med en fast kostnad per enhet produsert, konstant over volym. Det er det som karakteriserer biltransporten. Der tilpasser du volymene lettere til den kapasiteten du har, og så kjøper du en ekstra bil når du trenger mer kapasitet. Skal du kjøpe en ekstra båt, så må du ha volymer fra 400 til 600 for å fylle opp kapasiteten. Investeringen i en båt er 200-300 millioner. En bil 2-3 millioner. Det er med en faktor på 100. Ser dere da den andre forskjellen i oppgaven? Skal du utvikle et kostnadseffektivt tilbud på båt, så må du ha risikovilje til å investere i nok kapasitet, til å ha høy nok frekvens. Da må du ta sjansen, høy risiko, med å investere 200-300 millioner per gang. Og skal du ha to båter, så er du fort oppe i 500-600 millioner i investeringer for å løfte opp to båter med frekvens for å konkurrere med bil. Og hver gang du da tar et løft med båt, så tar du det under usikkerhet. Og da har ikke markedet en kontrakt med deg som er sånn at de sier at ja, hvis bare båttilbudet kommer, så skal jeg bruke båt. Hvem er det som bestemmer i henhold til den oppgaven dere skal lage? Vareeierne. Hva er det vareeierne velger? Velger de som er billigst? Velger de som gir best fleksibilitet? Tar kortest tid? Som er mest stabilt? Regularitet? Frekvens? Og så må da den som investerer i båt, han vet at når han tar sjansen, investerer i to båter, så er han nødt til å vinne markedet. Og hvis han ikke vinner volumene, så kan han ikke sette prisene lave nok til å konkurrere. Om blir ikke prisene lave nok, for han har ikke vunnet volym, så er han ikke konkurransedyktig, da vinner bil. Så han er risikoeksponert med å måtte investere i stor kapasitet, som er dyrt, og da er han usikker på om han får nok volym, stordriftsfordelene utnyttet i tilstrekkelig mån, til at prisene per enhet blir så lave at han vinner i forhold til bil. Hva gjør regjeringen da? I den nye pakken så kommer de med tilskuddsordninger som skal hjelpe båttransport til å ha litt risikoavlastning for å kunne våge å investere i ny kapasitet på båt, ta sjansen, hoppe i det med så mye kapasitet at de vet at de tar sjans på om brukerne finne at de har lav nok pris og god nok kvalitet i konkurranse med bil. Hva gjør bil? De vet at er det et voksende marked, og de ser at ok, nå er det behov for litt mer volym, hva gjør de? Går ut og kjøper en bil til. Da øker de volymet bare bitte litt. Så koster den bare 2-3 millioner. Ja. Finner de ut at det var ikke behov for bilen, hva gjør de da? Har du investert i en helt ny truck, som det heter i litteraturen, som dere leser,
en helt ny truck. Og det er ikke truck. Det er, ikke sant, et helt nytt vogntog. Så fant de ut, når vi investerte i et nytt vogntog, så sier de søren. De vil ikke ha det. Det er ikke behov for det. Så selger de. Hva karakteriserer den typen annenhåndsmarked av vogntog? Det er godt fungerende. Da får du tilbake rimelig greit i annenhåndsmarkedet. Det koster litt, men du mister ikke alt. Så da er det fixed cost, er det du investerer. Og nå kommer et annet nytt begrep. Da er det sånn at hvis det er et annenhåndsmarked, så koster det 3 millioner, og så virker det ikke. Så går jeg tilbake og selger den. Så er annenhåndsmarkedet kanskje sånn at jeg får tilbake etter et år 2,5-2,6. Det er da den delen av de faste kostnadene som er recoverable, som du får tilbake, og investeringen som du gjør i en ny bil, det er da ikke sunk cost. Hva betyr sunk cost? Det er hvis du investerer i et transportmiddel, investere i for eksempel en ny vei, ny jernbane, og den har ingen annenhåndsverdi. Sagt på en annen måte, når du har investert, så står du overfor spist er spist, kostnadene er sunk. Når det første er gjort, så er de borte. Da er det irreversible kostnader. Irreversible kostnader. Den delen av fixed cost, faste kostnader, som er recoverable, reduserer den andelen som er sunk cost. Da kommer det neste elementet for investor som skal investere i båter. Hvordan tror dere annenhåndsmarkedet er for de båtene som er i den størrelsen, som passer til den norske kysten, ikke sant? Og som passer til det norske markedet, og så har de kjørt båtene ett år, og så skal de selge dem. Hvordan tror dere annenhåndsmarkedet er? Helt sikkert dårligere. Derved så er recoverable cost er lavere, annenhåndsmarkedet dårligere, og de har et større innslag av sunk cost. Det betyr at risikoen er større. Så i en kostnadsvurdering, når du sitter som bedriftsleder eller leder transportdivisjonen for en bedrift, og du skal gjøre en kostnadsvurdering, så er det alltid også en vurdering i forhold til om den faste kostnaden er lett å hente tilbake i et annenhåndsmarked, recoverable. Om du eventuelt kan lease, noen gjør det. Du henter inn, og så leaser du. Da eier du ikke, da slipper du å selge. Da har du lett en leasingavtale som du kan komme ut i løpet av et år. Da bærer du ikke så mye av de faste kostnadene. Da leaser du, sånn at det går inn som en del av de variable kostnadene. Da sitter du ikke med faste, og da har du ikke problemer med sunk. Så sunk cost, fixed cost, recoverable cost, det er en viktig del av kostnadsanalysen i transportfaget. Og i oppgaven så er det en viktig del av risikovurderingen på det å komme opp med nok kvalitet på et båttilbud som krever at du må ha en moderne flåte. Skal den være konkurransedyktig,
så må du gjerne ha nye, moderne båter som er drivstoffeffektive, som er lette å håndtere på terminal med lasting og losting, for det må gå fort. For mye av kostnadene ligger på terminal. Derved så er den moderne båten med kvalitet, og den moderne båten med kapasitet og nok volym til frekvens og kvalitet i tidskonkurransen, en del av konkurranseflaten mot bil. Og bil har da de fortrinnene som jeg har vært inne på etterspørselssiden. Fleksibel, leveringsdyktig fra dør til dør, større regularitet, sikrere på å faktisk levere, for de kan kjøre omveier, og det blir ikke, de tåler storm, og de liker ikke så godt båtene. Sant? Mindre skade på last, særlig eldre båter, har større problemer med regularitet og det med skade på gods. Så bil drar av sted med det vareeierne gjerne vil ha. Høy frekvens fra dør til dør. Og spørsmålet dere da må vurdere, det er hvor mye billigere må båt være for at den skal kompensere for bedre kvalitet med bil for å være konkurransedyktig. Og skal den være mye billigere for å tilby en pris som konkurrerer ut løsningen på bil, så må båt ha volym, for han klarer ikke kostnadseffektiv produksjon uten at du har fulle båter. Det er klart at en containerskip som går til Kina av den mest moderne typen med 18.000 containere, 18.000 containere på de største, er den full, så det er klart at da er du konkurransedyktig og ender opp med at en frysekonteiner som havner opp i det på det skråget sammen med 17.999 andre konteinere har så mange andre å fordele kostnadene på at du klarer å transportere fisken fra Ålesund til Kina sånn at transportkostnadene kommer helt ned i 1 krone per kilo. Da er det på grunn av stordriftsfordeler. På så lange avstander så konkurrerer ikke bilen. Det er ingen som kjører fisken i bil fra Ålesund til Kina. Sant? Da er på lange avstanden så har båt et absolutt fortrinn som gjør at bilen er ikke konkurransedyktig. Men på avstandene til Europa, langs kysten, som er fra disse store terminalene, Rotterdam, Göteborg, Antwerpen, Bremerhaven, der er også konkurranseflaten å ha feedertransport med båt eller feedertransport med bil, en del av den konkurranseflaten som dere da drøfter i oppgaven. Men på de lange avstandene så er det ingen konkurranseflate. Sunkkost, fixed cost, gjenvinnbare kostnader, recoverable cost, er da også viktige kostnadsbegreper. Da har
skjermen stått på én figur, som er den klassiske grunnleggende kostnadsfiguren for å belyse hva vi mener med marginalkost, hva vi mener med gjennomsnittlig variable kostnader, hva vi mener med gjennomsnittlig totalkostnader, og hva vi mener med fixed cost, og dette er short term. Short term. Ja. Da drar jeg dere tilbake til den første plansjen. Og så får dere trekke pusten. For da drar jeg dere igjennom det som er den grunnleggende teorien bak kostnadsfunksjonen. For når vi skal utlede kostnadsfunksjonen, så er det sånn at bedriften og bedriftens atferd er kostnadsminimering for gitte faktorpriser med en gitt teknologi. Og på veien til kostnadsfunksjonen så er det da en underliggende teori bak kostnadsfunksjonen. Det er også å gå inn i mikroteorien som vi nå bruker på transport aktivt i forhold til å utlede kostnadsfunksjonen for transportmarkedet. Nå er jeg da i den distinksjonen, mens den figuren som jeg viste sist, det var den som gjelder på kort sikt. Da har vi fixed cost. Og i alle kostnadsanalyser så skiller vi mellom kort sikt og lang sikt. Det grunnleggende skillet, det er at på lang sikt så kan vi variere kapasiteten. Da varierer vi òg investeringene. Så det som da heter fixed cost, det er ikke lenger fixed, men på lang sikt så er det en variabel kostnad. Så når vi går over til det å skulle utlede langtidsmarginalkostnadskurven eller langtidstilbudskurven, så trekker vi inn på lang sikt at alle produksjonsfaktorene er variable, også kapasitet, kapital, K. Så er dere med meg igjen inn i den måten vi fra grunnlagsteorien har lært å beskrive det som er selve den tekniske sammenhengen, som vi da bruker figur 5.2, da går det 5, til å beskrive. Da er det sånn at transportbedriften bruker arbeidskraft og kapital. Så da skal han transportere 100 tonn kilometer gods. Så kan han gjøre det med å bruke lite arbeid og mye kapital. Da ender han i punkt A. Da har han bare de aller største bilene. Så kan han gjøre det med å produsere bruke litt mer, litt mindre kapital og litt mer arbeidskraft. Da er du i punktet B. Fortsatt så er det relativt kapitalintensiv produksjon, lite arbeid, mye kapital. For et busselskap
så er det bare store busser, kapitalintensiv, som også krever én sjåfør, kontra det å ha de mindre bussene. Mm. Går du lenger ut, fortsatt 100 tonnkilometer, så kan du velge mye arbeidskraft, punktet C, mindre kapital, volym 8, samme produsert mengde, C, og så er du i punktet D, hvor du bruker mye arbeid og lite kapital. Det er det som da er substitusjon mellom produksjonsfaktorene, store båter med en lite arbeidskraft, men dyre, mindre båter med, som er relativt billigere, med mer arbeid per volumenhet. For å produsere samme volym, 100 tonnkilometer, så da lever vi med den typen isokvanter, hvor du velger A, B, C, D, og da ser dere også krymningen, at de to produksjonsfaktorene substituerer hverandre, erstatter hverandre langs en isokvant, og helningen fra A til B, da øker arbeidskraften med en enhet, da er han bratt, og fra C til D med en enhet, så er han slak. Det er igjen sant, at substitusjonsbrøken, helningen langs isokvanten, den avtar. Det er det vi har vært igjennom før, som en del av forutsetningene bak kostnads- eller produksjonsstrukturen. Da går vi tilbake. Og før vi går tilbake, da er langs diagrammet er substitusjon mellom produksjonsmidlene, arbeid, kapital, drivstoff og så videre. Her har vi bare med to. Utover i diagrammet så er det sånn at 100 tonnkilometer er da volumenhet som beskriver en isokvant. Går du lenger, så er det da det vi kaller for utvikling i skalaen. Da er det utover i diagrammet. Skala. Da går du til 200. Isokvanten utenfor. 200 tonnkilometer. Lenger ute. 300 tonnkilometer. Da beveger du deg utover i skalaen. Så vi opererer igjen med teknologi. Skalaeffekt. Substitusjonseffekt. Substitusjonseffekt. Skalaeffekten er igjen det som har med stordriftsfordeler å gjøre, som vi kommer tilbake til. Substitusjon, det er det bedriften forholder seg til. Med gitte priser på arbeid og kapital, så skal han finne frem til den måten å produsere på som er mest mulig kostnadseffektiv. Mest mulig kostnadseffektiv. Da går vi tilbake. Kulepunkt 3. Isokvanter og marginale teknisk substitusjonsrate. Helningen 5.2. Substitusjonselastiteten sier noe om hvordan isokvantens helning er. Figur 5.7. Kan vi titte på det nå? Da er det en kurve som er den som er, går fra T1 og er vertikalt som en L, som en L, sant? Da er det ingen substitusjon. Det er en og bare en måte å produsere denne transportmengden E på, og det er K1 L1 er den eneste kostnadseffektive måten. For da produserer du mengden E ute i diagrammet.
Og da har du den typen teknologi hvor det ikke er noen substitusjon. Og hvis den er rådende, at for en gitt mengde, så er da bevegelsen i skalaen og beveger seg langs kurven R utover i skalaen. Så kan det være en annen type teknologi, som er de krumme linjene, som er det andre alternativet, som er krumme. Og jo flatere den krumningen er, hvis den glir mot en rett linje, altså den L-en, der har vi ingen substitusjon. Der hvor den krummes, der har vi substitusjon. Og hvis den blir helt flat, så har vi en uendelig stor substitusjon. Så hvordan disse kurvene er, det er hvordan teknologien i denne transportbedriften kan karakteriseres. Det er da figur 5-7. Går vi tilbake. Og skalautbytte, det er utover i diagrammet. Jo lenger ut, jo større volym. Utover. Substitusjon langs. Neste. Da går vi 5. Alternativkostnaden har vi vært inne på før. Det er da den kostnaden i markedet som sier hvor mye du må oppgi av en kapitalenhet for å øke arbeidsinnsatsen med en enhet og opprettholde produksjonsnivået. Så det er brattheten på kostnadslinjen. Kostnadslinjen, den består da av lønn ganger arbeid, kapital ganger rente. Totalkostnaden er summen av kapital, utlegg og arbeidskraft. Så kommer vi til den kostnadsminimerende atferd, figur 5-3. Sett nå at det er et transportmarked. Og mange av mine studenter er ute i det som er anbudskonkurranse. En måte å drive frem kostnadseffektivitet på, det er anbudskonkurranse. Det kan være i godsmarkedet, det kan være i bussmarkedet, det kan være i fergemarkedet, og det kan være i kortbanenettet. Anbudskonkurranse er en av de viktige markedsformene i transportsektoren. Hva karakteriserer en anbudskonkurranse? Da spesifiserer du, karakteriserer det du skal kjøpe, og volumet er da karakterisert med isokvanten T1. Jeg har en anbudskonkurranse på at jeg skal transportere 200 tonnkilometer, og jeg skal transportere det mellom Ålesund og Portugal. Så går jeg ut til tre transportører, og så sier jeg, den av dere som kan gjøre det billigst, vinner anbudet. Da melder det seg tre aktører. C1, C2 og C3. De konkurrerer om oppdraget som er beskrevet som et oppdrag på 12 kilometer. Er C1 et relevant alternativ? C1 er kostnadslinjen for gitte priser på arbeid og kapital. Og da er C1 et uttrykk for
kostnadslinjen for bedrift nummer 1. Og jo høyere den ligger ute i diagrammet, jo dyrere er det. Hvem er da mest kostnadseffektiv? C3. Men hvorfor kan ikke C3 vinne? De må ha volumet T1. De må ha volumet T1. Så de ble bare sortert ut, for de tilfredsstiller ikke kravet. C1 blir sortert ut, for han er for dyr. Hvem er det som vinner? C2. Hvorfor? Fordi at han nøyaktig finner den sammensetningen av kapital og arbeidskraft som gjør akkurat den transporten aller minst. De kostnadsminimerer, og det er ett og bare ett punkt her som gir kostnadsminimum. Det er punkt E. Det er punkt E. Ja. Alle i en anbudskonkurranse, de tvinges til, hvis du skal vinne, å finne frem til den sammensetning mellom arbeid og kapital. Det er de gitte prisene på arbeid og kapital, som er gitte lønns- og rentenivå, helningen på kurven, og det husker dere fra før, helningen på kurven, det er da forholdet mellom lønn og rente, prisen på arbeid og kapital, det er helningen. Og hvor langt ute kurven ligger, det er et uttrykk for nivået på kostnadene. Så kostnadsminimering, da skal du så langt ned mot null som mulig. Alle bedriftene har samme rente- og lønnskostnader. Og den bedriften vinner, som tilbyr volumet T1, på den mest kostnadseffektive måten å gjøre det på, punktet E, og den teknologien vinner, som nøyaktig da velger mengden L-stjerne arbeid, mengden K-stjerne kapital, og vinneren drives av konkurransen. Kostnadsminimerende atferd drives frem enten ved anbudskonkurranse eller ved et helt normalt konkurransemarked. På slutten av denne forelesningsserien og i kapittel 3 i læreboka, som handler om tilbud og kostnader, så drøftes anbudskonkurranse innenfor transportsektoren. Det er typen case som vi kommer inn på, som kommer til å bli en gruppeoppgave. Anbudskonkurranse. Men det kommer vi først til når vi har lært oss litt mer om ulike markedsformer. Men innenfor det perspektivet her, på å drive frem mest kostnadseffektiv produksjon, så kan det skje på to måter. Enten gjennom anbudskonkurranse, da drives du til å velge det mest kostnadseffektive som transportør på å oppfylle et oppdrag, eller at det er et konkurransemarked hvor det er mange aktører som konkurrerer i et rent konkurransemarked, da drives du også til kostnadsminimerende atferd. Så inn i vår bolk her, så har vi forutsetning mot det som er kostnadsfunksjonen, at aktørene er og driver kostnadsminimerende atferd, og det er en rimelig robust forutsetning. Skal du overleve som tilbyder i transportmarkedet, er du i flysektoren, så tilpasser du flykapitalen, antallet piloter og mannskap til det å gjøre det på den mest mulig kostnadseffektive måten. Det gjelder å få billige fly i rett størrelse, bemanne de kostnadseffektivt og drive på den mest mulig kostnadseffektive måten. Da ender alle opp med
en kostnadsfunksjon som er da de kostnadene per volumenhet, som er den billigste måten å produsere på med gitt teknologi. Neste. Den tar vi etter pausen. Ledningen, sett en finger på ledningen mens du trekker.